det ganske interessant å skrive et stykke som, som det på en måte såpass mye ulovlighet rundt da. Det mye dribbling, men gir det også en slags ekstra motor, fordi du egentlig driver med noe du, som føles litt farligere. Jeg hadde en drøm om å få jobbe med Ine. Vi har kjent hverandre siden vi var 18. Vi har jobbet med hverandre en gang da vi var 18. Eller du var 18, og jeg var litt dyre. Du var litt dyre, det fremdeles. Det har vi ikke gjort siden. Og jeg hadde alltid hatt en drøm om å gjøre... mens vi ventet på Godot og Samuel Beckett. Den første beskjeden jeg fikk da var at Samuel Beckett har skrevet I testamentet sitt at det ikke lov at kvinner spiller det. Og da ble du så forbannet? Da ble jeg sinnet. Ja. Og da tenkte jeg, dette høres jo ikke ut som 2021, så da skrev jeg stykket som heter mens vi ventet på noe godt. Altså når man har blitt 50, så vil man, hvis man reflekterer litt, så tror jeg man vil være innom alle de tankene som I det stykket. Dette livet. Og hva vi egentlig venter på. Har vi noen gang fått nok? Vil vi ha mer? Hva det vi tror vi som skal komme? Jeg ler når jeg leser det. Jeg synes Lina har skrevet veldig mange gjenkjennbare, treffende, undrende spørsmål og refleksjoner om det der helt vanvittige tema I livet, liksom. Og så fikk jo... Nå kommer jeg etter det. Ja, men det bare litt at jeg tenker jeg må by på den, men det liksom jordetheten min fikk seg en smell, da, for liksom når du ikke har spilt på nasjonalteater en gang, så noen gang, så ønsket jeg liksom, å skal jeg gå til nasjonal hver dag og spille der, og så inn I den garderoben der. Og så skal jeg da på kanonhallen. På løren skal du. På løren. Det ble ikke noe hovedstønn på deg. Var det Berlin skrev men... dette her? Hadde du lyst til å stå inn I gulvbuen og spille ditt eget verk? Ja. Men det ble det ikke. Nei. Men nå har jeg begynt med å vende dette med den tanken da. Jeg føler liksom at vi på en måte har vårt eget teater oppe på løren, og det liker jeg veldig godt. I begynnelsen var det nok ganske mye på rent adrenalin, og litt irritasjon, og litt sinne. Og på noe adrenalin da, så begynte det å komme scene 1, scene 2, bare dumpa inn I mailen min. Og så det vel sånn at du har skrevet et stykke med utgangspunkt I to skuespillere som spør om å få lov til å spille mens vi venter på Godot, og som ikke får lov til det. Og så står det to skuespillere der, og hva skal de bruke tida på da? Og hvis du allerede har begynt å lure på om du får spille Godot, lure på om det lov å tenke de tankene, lure på hva du venter på, så spiller du egentlig litt Godot. Det var veldig gøy. Det føltes veldig gøy. Det var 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 veldig gøy.